Vi starter med et musikkinnslag, og det er selvfølgelig kulturskolen. Og denne gangen er det kulturskolen i Oppegård. Selvfølgelig. Det var altså Kjell Magne som i 1980, som stortingsrepresentant, tok initiativ til en interpellasjonsdebatt. En debatt som la seg til grunnlaget for statsstøtten til musikkskolene som kom i 1982. Og nå ser jeg Kåre Willoch nikke, for det er han som da fikk det på plass. Og da vi fikk kulturskoleloven på plass, så var ikke Kåre Willoch statsminister, men det var Kjell Magne Bondevik som var statsminister. Så det er i Kjell Magne og Kåre Willochs ånd vi nå starter med nettopp musikkskolen og kulturskolen Oppegård. Og det er Eline Helstø Karlsen og Frida Halkli. De skal spille på fiolin, og det er Vivaldi Concerto for to fioliner i A-moll første sats. Og de spiller sammen med sine fedre, Jan Clemens Karlsen på cello og Frode Halkli på piano. Vær så god.